Hei, det Lysglimt. Det mandag 13. september. Det helt utrolig. Nå ringer og kontakter elever meg rundt omkring I Norge. Og de vil at jeg skal komme og redde dem. Redde dem fra vaksineringen. At det jeg ikke har innsett før de seneste dagene hvor på en måte manipulerte og påvirket og hvordan myndighetene og skolen og rektorer og alle, det såkalt bare et tilbud og det såkalt bare frivillig, men det I virkeligheten et sosialt press, et veldig sosialt press, og de trenger noen voksne mennesker til å stå opp for dem og noe å gripe fattig for å kunne si nei. Altså jeg har ikke innsett før jeg har pratet med dem hvor vanskelig det for dem å si nei, og at de trenger vår støtte og vår hjelp til å kunne si nei. Altså det ikke enkelt for dem. Så det skremmende, og ingen medier prater om dette her. Ingen medier står opp for de unge nå, for å gi dem en mulighet til å si nei. Ingen skoler, ingen lærere, ingen rektorer, ingen står på elevenes side, og tar parti for dem, for å prøve å få en balansert informasjon, og få elevene til å gjøre et balansert valg. Nei, alt på en side. Ta den vaksina, masse vaksinering, den dagen, sånn og sånn, busse seg gårde. Og hvem det som står på elevenes side? Hvem det som hjelper dem å kunne si nei? Det det jeg skjønner nå, at det ekstremt vanskelig for en elev. De på en måte alene, da, hver for seg. De finner jo ikke hverandre på skolen heller, for det ingen tør å prate om det, ikke sant? Det beste enkleste bare, tenker de, å bare gjøre det, da. For det et sånn enormt press. Det et sånn overgrep mot barna våre, og ingen stiller opp for dem. Se på mediene, se overalt, ingenting. Ja, det så skremmende. Hvis noen vet om noe sted hvor det vaksinering I dag, mandag, 13. september, så jeg villig, det fremdeles fullt trøkk for oss med valgkamp, og jeg villig til å bruke dagen til å dukke opp der, og prate med elever, og prøve å få stoppet det. Gjøre alt vi kan. Vi må få opp noe som står på parti med barna. Og det haster noe helt vanvittig.